Ja, da går turen, vet du, fra Kutna Hora I Tjekka til Wien I Østerrike. Gleder meg. Og jeg så spent på Wien som by. Jeg har alltid hatt lyst til å reise dit, og da har jeg muligheten til. Så kom jeg hit, til denne plassen her, og det bare en liten T-banetur inn til byen. Og så går jeg her på Karls plass. Og dette jo vidunderlig fra første øyeblikk. Og jeg rusler litt oppover I gatene, litt sånn på måfå, som jeg pleier å gjøre. Og da det bare å henge seg på. For dette kulturbyen, som kjent for musikk, opera, teater, museer og en arkitektur uten like. Og sine mange trivelige kaféer. For ikke å snakke om mektige kirkebygg og katedraler, som denne storslotte Sankt Stefans dom, som ble påbegynt I 1137. Siden jeg ikke får en mulighet til å besøke operahuset, så det greit å få det intravenøst rett på gaten. Det mektige bygninger og spennende museer I hoptall I denne kulturbyen. Men jeg velger å gjøre det på Wien-turen. Litt og lykke og fremme og se hva som dukker opp rundt neste hjørne. Og her I denne byen det alltid noe. Jeg kom litt sent på dag og det blir tidlig kveld, så da gleder jeg meg veldig til å komme tilbake igjen I morgen. Og nå det T-banen hjem. En ny dag, og jeg starter med å teste litt kjøkkenutstyr. Her, vet du, folkens, jeg har fått meg et splitter ny kaffemaskin. Så da må jeg lage meg litt kaffe. Skal det bli saker? Og kaffen smaker deilig. Og så T-banen inn til byen igjen. Og igjen går jeg litt på lykke og fromme. Må jo gjennom denne vakre parken. Og her det jo skulpturer av den ene østerrikske storheten etter den andre. Som den karen her. Og her det en fantastisk herlig stillhet. Bare fuglekvitter. Og ved utgangen av parken så møter jeg dette. Og det blir galleri- og museumsbesøk på meg, selvfølgelig. Og god fornøyelse til deg også. Og etter utrolige kunstopplevelser har jeg bestemt meg for å besøke Alter Donau, gamle Donau. Det langt å gå, altså. Se her. Må bli tørst I varmen, så da blir det å stoppe her på Strandbar Herman. Kose meg litt her. Her, vet du, her det selvbetjening.
Se her. Ta det du vil ha og bare putt penger I en liten boks. For et herlig konsept. Ikke helt Oslo, kan du si. Og helt tilfeldig igjen så havner jeg midt I en fornøyelsespark. Og her, der finner jeg dette. Madame Tussauds. Og Per møter Marilyn for første gang. Og så tror jeg ikke jeg treffer Arnold også, gitt. Og før jeg krysser Lona, så blir det selvfølgelig en wienerschnitzel. Da jeg ved gamle Donau, vet du. Se her. Idyll. Midt I byen. Og etter en time sammen med disse herlige endene, så blir det samme lange veien tilbake igjen. Til utgangspunktet. Og legger merke til en ting. Her det fri gatekunst og fantastisk arkitektur I skjønn forening. Og her, bak en skulptur av selveste Gutenberg, nyter jeg en vidunderlig middag. Før jeg rusler videre. Og så ender jeg opp igjen her, vet du, på Stefans plats. Selve hjertet av sentrum I Wien. Her liker jeg meg godt. Og gatene rundt I området her blir jeg til det blir mørkt. Har du sett så trivelig? Nok en by det vanskelig å forlate. Og dette var ruta jeg valgte I denne deilige byen. Hva du gjør opp til deg. Takk for meg, vidunderlige Vienna. Nå jeg Slovenia neste. Bli med!